Kjære gode KrF-ere. Jeg må jo innrømme at det litt spesielt å stå her i dag. Bare cirka en veke siden. Vi hadde landsstyremøte rett borte i et litt mindre rom her borte. Og bestemte at vi skulle gå i regjering. Jeg vil begynne med en stor takk. Takk for entusiasme. For pågangsmot. Og for tålmodighet. Og en ekstra takk til dere som har hatt krevende dager. Til dere som ønsker et annet valg. Og til dere så har jeg spesielt lyst til å si tusen takk for at dere er her i dag. Det er trist å se at gode folk velger å forlate partiet og begrunne det med regjeringsdeltagelsen. Og det må vi jo respektere at de ønsker. Men samtidig så er jeg imponert over stolt over dere som nå sier. Jeg ønsker en annen retning. Men jeg er så glad i KrF sin politikk og har så tro på den at jeg ønsker å være her fordi at det betyr en forskjell. Tusen takk til dere. Og nå trenger vi hver eneste av dere. For KrF er, og vi skal alltid være, et kristendemokratisk sentrumsparti. Vi har dratt regjeringen sin politikk mot sentrum. Og det skal vi gjøre fremover. For det er sammen vi er sterke. Og det er bare når vi klarer å stå sammen at vi klarer å skape et varmere samfunn. Så jeg har jo et behov for å si tusen takk for all den støtten jeg har fått gjennom den stormen jeg har stått i den siste veka. Tusen takk for hilsene, for gode ord. Og det har kommet fra hele KrF-laget, uansett om en har støttet meg i det veivalget partiet til slutt tok, eller ikke. Og det har jeg satt veldig stor pris på. Og som familieparti så vet vi jo at det er sånn i familie, at ting gjenger litt sånn opp og ned. Av og til så er det litt vanskeligere periode. Og som småbarnspappa så vet jeg at når det blir litt lite søvn, litt mye på jobb, så kan det skurre litt ekstra hjemme. Da kan det være helt avgjørende med en pust i bakken, sette seg ned, snakke godt sammen. Og også minne hverandre på hvorfor vi er her, hvorfor vi har valgt å engasjere dere i KrF, og som er det viktigste for dere og familie. Og er det historien dere? Og er det som holder dere sammen? Og hvem er det vi vil henne? Hvorfor er vi i politikken? Derfor så passer denne landskonferansen veldig godt. Og jeg håper og tror at vi bruker denne anledningen til å snakke sammen. Og til å minne hverandre på hvor viktig det er at vi faktisk klarer å stå sammen. Ikke for KrF, men for Norge og for verden. Og så passer det jo derfor ekstra godt å kunne snakke litt om familiepolitikk. Jeg må jo innrømme at det var med en viss stolthet og ærefrykt jeg fikk et sånn nøkkelkort i hånda og begynte på jobben som barne- og familieminister med ansvar for tros- og livssynspolitikk. For alt for ofte så blir familiepolitikk en teoretisk øvelse. Det er enkelte som tror at alle foreldre jobber 8-4 på kontor, og at barn utvikler seg helt likt, og at alle baby synes det er helt topp å få melk på flaske. KrF vet at familier er forskjellige. Ikke bare vet vi at familiene er forskjellige, men vi ønsker at familiene skal få lov til å være forskjellige. Når andre vil putte alle familier inn i den samme trange boksen, så vil KrF ha valgfrihet. Når andre lager politikk for familiene sånn de mener familiene burde være, så lager vi politikk sånn som familiene faktisk er. Når andre vil tilpasse familiene til systemet, så gjør vi det vi kan for å tilpasse systemet til familiene. Og som jeg ofte har sagt, målet til KrF, det er jo at avgjørelsene, de skal fattes rundt kjøkkenbordet hjemme, og ikke rundt kongens bord i Oslo. Jeg må jo innrømme at det er litt bismak jeg sier det med nå, så de ikke får holde meg i ørene, sånn at ikke jeg begynner å si at vi må fatte det rundt kongens bord likevel. Men vi trenger en familiepolitikk som stender seg også når han forlater skrivebordet. Som ikke bare består den såkalte skrivebordstesten, men også hverdagstesten for familiene. At familiene nå merker at det sitter et parti i regjering
som tar barna sitt behov på alvor og som lytter til foreldrene og til deg sine bekymringer og ønsker. Jeg skikkelig stolt over at KrF fikk gjennomslag for en barnereform. Med økt barnetrygd, fritidskort, økning i engangsstøtten og fortsatt kontantstøtte. Barnetrygden jo samfunnets felles investering i barnefamiliene. Alle som har vært på butikken en sen fredagskveld og sett på familiens stor innhandling, vet at det koster å ha barn. Og når bleie- og morsmelkeerstatning byttet ut, så det fotballsko, det kontingenter og bursdagsgave som stender på handlelista. Barnetrygden den sto i ro den, helt fra 1996 til vi nå i inneværende år klarte å få gjennomslag for å øke den. Det betyr at den har falt betydelig i verdi. Den tusenlappen vi fikk øka nå, og ikke minst de 7000 kronene vi øker for de yngste barna, vil bety mye og en synlig prioritering av familiene. Det jo noe av det... Det jo noe av det mest effektive for å bekjempe barnefattigdom. Denne regjeringen har et stort fokus på å bekjempe barnefattigdom, og vi vet at arbeid den viktigste veien for å komme seg ut av fattigdom. Men vi vet jo at for noen så klarer det ikke det. Og derfor så prioriterer vi ut tiltak som økt barnetrygd, eller som Olaug sa, det at barnetrygden ikke regnes som inntekt, økningen i barnetrygden ikke regnes som inntekt hvis du får sosialhjelp. Det vil bety at mange barn som i dag lever i fattigdom, får nye muligheter. Det betyr enormt mye for deg som trenger det mest. Og så har vi fått gjennomslag for en genial ordning. Jeg tror alle kommer til å bli veldig begeistret for den når vi bare får innført det, nemlig fritidskortet. Det vil være for alle barn mellom 6 og 18 år. Kadra Josef skrev på Facebook denne uka, sitat. Fritidsaktiviteter i ferd med å skape et klasseskille. Mange av oss rister på hodet av hvor dyrt det Men det å riste på hodet hjelper ikke de som aldri får delta. De barna som ikke får oppleve mestring, samhold og opplevelse, fordi det avhenger av dine foreldres lommebok, sitat slutt. Jeg vet ikke om dere så det i Facebook-feeden dykker, men det ble i hvert fall delt av hundrevis, hvis ikke tusenvis. Det skapte et stort engasjement, og det mange som kjenner seg igjen i situasjonen. Vi kan ikke ha det sånn at det foreldrenes lommebok som avgjør om ungene får oppleve mestring og samhold. Ingen barn skal måtte finne på en unnskyldning for å gå hjem når de andre ungene gjenger på speidermøte eller på korøvelse. For å skjule skammen over at de vet at foreldrene ikke råd. Ingen ungdommer skal heller fortelle foreldrene sine at de ikke har lyst til å være med på håndball, fordi de vet at foreldrene ikke har råd. Det skaper nemlig utenforskap. Det gjør at den ikke får så mange venner. Det gjør at den ikke blir integrert, og det gjør at den ikke blir inkludert i samfunnet. Jeg tror vi alle enige om at vi ikke kan ha det sånn. Men som Kadra skrev, det holder ikke å riste på huet. Vi må gjøre noe med det. Og jeg så enig, og nå gjør vi noe med det. Alle barn mellom 6 og 18 år skal få et fritidskort, sånn at alle barn skal få mulighet til å delta på fritidsaktiviteter. Vi allerede i gang med å se på hvordan vi kan løse det. Og det vil bli mulig for kommunene å fylle på dette kortet, sånn at den kan, som kommunepolitiker, gjøre mer for ungdommen i sin kommune. Og derfor så håper jo jeg at dykke allerede i høstens valgkamp benytter denne anledningen og begynner jobben med å fylle på fritidskortet. Jeg vet ikke om dere har sett overskriften på regjeringsplattformen, men den handler om å trygge Norge for fremtiden. Og som barne- og familieminister så understreker jeg, det jo ingenting som viktigere enn å trygge barna i den sammenhengen. Familien, det fundamentet i samfunnet. Det det viktigste fellesskapet. Det helt grunnleggende for landet vårt. Regjeringen vil føre en politikk som støtter familiene og som verdsetter mangfoldet. Vi vil styrke det forebyggende arbeidet. Samlivskurs, familiekontor, familievern, barnevern. Og vi vil styrke bemanningen og tryggheten i barnehagene.
Vi vil bedre overgangen mellom barnehage og skole. Evalueringen av seksårsreformen som vi fikk gjennomslag for skal følges opp. Og vi skal gjøre det enklere med fleksibel skolestart. Fordi barn forskjellige. Det alltid for den seksåringen som bare jubler og begeistret for lov å begynne på skolen og som bare elsker skolen, til den seksåringen som synes at overgangen fra barnehage litt for brå. Her må vi finne gode løsninger. Vi som parti utfordrer dere som parti til å jobbe med de sakene for å finne enda bedre løsninger for alle de familiene som konstant opplever tidsklemmer eller opplever at de synes det krevende med den seksåringen som skal begynne på skolen og som ikke helt klar. Men jo det presset som en utsatt for, der en har lyst til å gjøre mest mulig på jobb, samtidig som en har lyst til å være den beste pappaen eller den beste mammaen for ungene sine. Dette blir et tema som utrolig viktig å finne gode svar sammen på, og derfor så mener jeg at vi som parti må jobbe mye med det temaet fremover, og at vi i regjering har mulighet for å gjennomføre politikk for de familiene. Siden Dag Inge og Olaug og Knut Arild brukte opp all tid, så skal jeg gå inn for landing. Men før jeg avslutter, så har jeg lyst til å nevne et område til. For en stund siden så fikk jeg høre historien til, la meg kalle han for Henrik. Henrik skjønte ganske tidlig at noe var galt. At det ikke var meningen at små barn skulle være redde for mamma. Det var ikke det at mamma ikke var glad i han, men hun klarte ikke å styre sinnet sitt. På den ene siden så forsøkte Henrik å skjule blåmerkene. På den andre siden så lengta han etter at noen voksne skulle se han. Se sårene. Se han. Og ikke minst redde han. Henrik han gikk så sakte han kunne. Han ble hengende langt etter de andre når de var på tur i barnehagen. De voksne så han da. De ropte på han. De sa at han måtte komme. Men det var ikke lett for de voksne å forstå hvorfor Henrik gikk så sakte. Det var først i voksen alder at de fikk vite, eller noen fikk vite, at sårene det var knyttet til oppveksten hans. Kjære venner, jeg utrolig stolt over de gjennomslagene KrF har fått på barnetrygd, på fritidskort, på engangsstønad, foreldrestipend og mange andre saker. Men det en sak som mye, mye viktigere. I en vanlig skoleklasse i Norge så sitter det et par tre barn som utsatt for vold. Det en grusom urett som gjøres mot de ungene. Det en urett vi ikke kan tåle. Ingen barn skal oppleve vold. Ingen barn skal oppleve seksuelle overgrep. Ingen skal stå alene med de overgreperne. Det ambisiøst og kanskje på grenser til urealistisk, men vi kan jo heller ikke sikte lågere. Vi skal forebygge at barn utsettes for vold, og vi skal hjelpe dem når det skjer. Det gjør vi nå gjennom å satse på familievern, barnevern, mottakssenter, på barnehusene. Det for sent for Henrik, men for mange andre så har vi enda tid til å sikre deg en trygg oppvekst. Kjære gode kristendemokrater, folk skal merke at det kommet et parti i regjering som ikke bare snakker om og opptatt av familiene, men som prioriterer deg i reelle forhandlinger. Nå sitter vi rundt forhandlingsbordet, og vi leverer. Og vi skal være det partiet som har den klare regelen, den enkle leveregelen, som jeg tenker kan være et godt motto for all politikk. Det at et samfunn som godt for barna, det godt for alle. Tusen takk for meg.